有些主要人都是på isen. Det er satt stasjon. Ja, de har god tid. Det er ikke noe stress. Det var ikke det hun heste. Nei. Det hadde ikke noe lukt når hun satte skjul. Beklager. Marit Hoverstad nummer 13. Hun heste det. Nummer 9, der var hun Gard Østekløft. Så skal vi snart se nummer 54, det er han Gunnar Løkkås, jeg så i ryggen på der, som skal fortsette saft. Og Eva Pedersen, nummer 35. Ja, han åpner nummer 6. Gul nummer 1 er Anton Oppsal, og gul nummer 23 er Helge Mikkelsen. Hvis dere ser det. Hvis vi ser gul nummer 12, så er det Per Bøen. Han trodde det var bra i snudd. Du ser hvor det blåste. Her kommer nummer 1, Anton Oppsal. Bratt i nakken.